Gå inn på Kittunes og la den uendelige underholdningen begynne. Crybabies har krympet, del 1. Wow! Det kosmiske megateleskopet. Er det virkelig mitt? Selvfølgelig, Wandy. Du vet jeg elsker å gi gaver. Whoops! Hva gjør denne knappen? Nei! Forsiktig, Sasha. Det er best å ikke røre noe før jeg har lest gjennom manualen. Her står det at det kan ha katastrofale følger, som en satellittstorm. Eller gjøre oss bittesmå, som om et sort hull har svelget oss. Over oss, Kilsa! Jeg har med noen gaver til deg. Kult! En skikkelig gavedag. Hva kan det være? Hei! Lizzie! Hvor er favorittkusinen min? Tok en stund å finne deg. Der går den andre gaven min. Tatt med direkte fra himmelen. Stjernen som skinner aller klarest i hele galaksen. Jeg er glad for å introdusere Daisy, dronningen av pop. Og Misu, min fantastiske partner. Jeg er på turné med Daisy. Jeg organiserer konsertene. Trenger du hjelp, Daisy? Neida, jeg er bare litt svimmel av å reise så mye. Nå skal jeg hvile litt. Nei, en storm! Nå? Hvis det regner, får vi ikke sett noe gjennom teleskopet. Husker dere ikke regndansen? Rain, rain, go away, come again another day. Rain, rain, go away, come again another day. Water is vital for the plants, for the veggies, and for almost everything except for playing. Rain, rain, go away, come again another day. Hei, hvorfor slutter det ikke? La meg prøve. Vi klarte det! Yay! Baby, kan dere hjelpe meg med bagasjen? Så klart! Du er sikkert sliten etter reisen. Å være på verden. Wow! For et kult teleskop! Her er den lille kofferten hennes. For en fjong koffert! En knapp! Ups! Hvor ble Daisy av? Kanskje hun gikk igjen? Hei! Hvem har rørt teleskopet? Daisy, gikk du hjem? Vel, hun er ikke der heller. Ups! Og hvor gikk de nå? Hva skjedde? Virker som vi ble krympet. Har noen rørt det kosmiske megateleskopet? Det var meg. Jeg visste ikke at det var farlig. Så hva gjør vi nå? Hva skjer? Hei! Hvor er dere? Fint ekkelt! Misu, du har ikke børstet tennene. Løp, Daisy, løp! Misu, hjelp meg! Jeg tror kanskje de leker gjemsel. Jeg leter der inne, ok? Hvor er dere, babyer? Babyer? Ballongen? Og hva hvis orkanen blåser dem vekk? Og de sitter fast på toppen av et fjell? Vi bør nok spørre etter hjelp. Fantasiene vet garantert hvordan vi finner dem. 1, 2, 3, blås! Hva?
at det var en vakker enhjørning med samme fugl. Hjelp! Jeg trenger hjelp! Hva er galt? Jeg testet superteleskopet med Wandy når plutselig koala dukket opp med Lizzie og Daisy, dronningen av pop. Og selv om det tornet, så sluttet det å regne, og alt var supert helt til fluff. Daisy forsvant! Det er mulig! Og så gikk jeg til huset for å se om hun var der, og jeg kom ut igjen. Flipp, flopp! Wandy og Lizzie hadde også forsvunnet! Og hvor ble de, da? Jeg har en idé! De kan ta oss med til fantasy-verden! Vi reddet Daisy! Kom igjen, babyer! Bli med! Men dette er ikke riktig vei! Hvor skal dere? Hei, babyer! Se hva jeg fant! Hva er det? Det er vesken til Daisy! Men den er så liten! Den lukter brent! Her står det at den er veldig farlig å bruke på dager med storm. Hvis lynet slår, så kan den krympe alt i nærheten til størrelsen av en bønne. Lynnedslag? Jeg tror vennene våre er krympet! Å nei! Hvordan skal vi finne dem? Heldigvis er jeg alltid beredt. Jeg bruker superkreftene mine til å gå inn i Wandy sine tanker. Så merkelig. Alt er helt sort. Se, babyer! Så klart! Vi kan klatre opp treet, så kan vi rope på noen av babyene der oppe. Jeg hører stemmer! Det er Ella og Polla! Vi skal her! Noen vakre epler! Syltetøy blir kjempegodt! Syltetøy? Nå som vi vet at de har krympet, må vi bare finne dem og reversere prosessen. Lynet vil gå inn her borte, og kommer ut den veien, og treffer de små kroppene deres og forvandler dem tilbake til vanlig størrelse. Lizzie, kan du bruke superkreftene dine slik at et lynnedslag kommer ned fra himmelen? Så klart! Jeg kan endre været! Syltetøyet høres godt ut! Skru av kranen, Grace! Vi trenger ikke fylle det helt opp! Skal vi dele ut Cryjam i Vingenabolaget? Ja, for en god idé! Det er bare min feil! Jeg skulle ikke ha tatt på teleskopet! Nei, det er min feil! Fordi jeg ikke plukket opp teleskopet i tide! Det er min feil! Jeg hadde ansvar for å passe på dere! Stol på meg, babyer! Alt ordner seg! You just need to wish it with all your might. Sometimes I feel like it touched the sky with my fingertips and fly. If it all goes wrong, just trust yourself. Ah! Hei, babyer! Har du lyst på toast med Cryjam på? Hæ? Har du mistet smokken din? Pass på hvor dere går! Dere kan mose vennene våre. Syltetøyet kommer ikke ut. Kanskje noe blokkerer krana? Jeg sjekker. Hei! Jeg er her! Syltetøyet har små snakkende kryp! Vi fant dem! Babyer! Vi fant dere! Ok, babyer. Er dere klare? Ja! Ok, kom igjen, Nessie. Her kommer et lite glass! Vi er tilbake til vår normale størrelse! Yourself.
Oppdagelsen av Tutti Frutti Havn del 1. Disse muffinsene kommer til å bli så gode. Det er varmt. Er du syk? Da kan du ikke dra på ferie. Selvfølgelig skal jeg dra. Det er bare varmt. Ovnen står på maks varme. Hæ? Du har rett. Du er frisk som et jordbær. Jeg har enda ikke planer for ferien. Du kan bli med meg til fantasyverden. Kan du gi meg jordbærene, vær så snill? Ups! De var kjempegode. Har du spist et tonn med jordbær? Unnskyld. Cutie, vær så snill, gå og hent flere jordbær fra skogen. Jeg tror jeg skal skru av ovnen. Oi, de er enorme. Og kjempegode. Det er spesielle bær som fantasyene spiser. Muffinsene mine kommer til å være de beste i hele verden. Den lukten kan ikke være ekte. Jeg må smake. Wow! Wendy, hvem har du med deg? Dette er kusinen min, Lissy. Hun er på besøk og skal henge med oss. Ja, dere er veldig heldige. Jeg har nettopp bakt noen muffins. Velkommen! Her! En til hver! Disse er så gode! Det er fordi jeg brukte spesielle bær. Sånn som de fantasyene spiser. Det gir mening. Spesielle jordbær? Jeg har aldri sett det før. Jeg vil ha noen av de jordbærene. Jeg også! Jeg, jeg også! Jeg blir her. Jeg har ting å gjøre. Jeg blir med, men bare litt. Jeg må dra på ferie til fantasyverden. Bli med, Lissy! Wow. Er vi fremme? Det lukter jordbær og melon. Wow! Og appelsin, altså. Dette er som en drøm. Wow. Oi, et paradis. Se deg for, Lady. Lukter veldig fruktig. Wow! Det er syltetøy. Dette er en ny verden. Det er fantastisk. Wow, det er en enorm banan. En snack? Den beste bananen i universet. Utrolig, den smaker bedre enn den lukter. Jeg blir aldri lei av å spise frukt. Den beste ferien noen gang. Jeg skulle egentlig bli med Jessie. Vent, hva er det hun gjør? Hun må ha glemt oss. Jeg kommer aldri til å lære å lage kringle med hendene. Jessie har det sikkert veldig gøy. 5 minutter til. Yeah.
fantasyene spiser. Jeg vil ha de jordbærene. Hvorfor tok de med oss hit? Hæ? Dere spiste hele avlingen. Velkommen til Tutti Frutti. Ja. Oppdagelsen av Tutti Frutti havn, del 2. Åh, jeg bare må ta et bilde av dere. Hjelp! De tok babyene! Hva skjedde, lady? Vi spiste gigantisk frukt som luktet helt fantastisk. Men plutselig så vi små fargerike monstre som snakket et rart språk og... Gigantisk frukt? Fargerike monstre? Rart språk? Jeg vil redde babyene. GPS-en er på. Jeg og regn med meg. Vi gikk forbi et syltetøyglass, og alt luktet kjempegodt. Det lukter godt. Hashtag frukt lukter godt. Wow! Vær stille. De små monsterne kan være hvor som helst. Det var denne veien. Nei. Denne veien. Wow! Så fint! Hæ? Hva var det? Der er de! Rare babyer tvinger dem til å bære frukten. For en god appelsinjuice! De har det forferdelig! De gir dem ordre! Vi må redde dem! Men hva hvis vi blir fanget? Jeg vet! Vi tar på forkledning! Jeg kan ikke lukte parfymen min rundt så mye fruktlukt! Babyer, se! Jeg er forkledd! Elsker stilen! Det lukter fantastisk! Rim fant et spor! Jeg kontrollerer godtefabrikken! Jeg kan lage 100 grapefruktgummigodterier. Nei. Jeg tastet inn 1 000 000 gummigodterier. Da må vi spise dem. Au! Hei! Hvem er du? Hvorfor er det et speil her? Vi trodde dere hadde blitt kidnappet. Det føles så godt å være samlet. For en herlig tåre. Magic tears, jelly. Den lever, pass deg. Slapp av. De er litt rampete, men de er ikke farlige. Jellies er grunnlaget for vår verden. Uten dem hadde vi ikke hatt så stor og saftig frukt. Wow. Det virker som de vil vise oss Tutti Frutti Hub. Vi presser frukten på godtefabrikken, og så renner det ut i sjøen vår. Og jusen har forskjellige farger. Det kommer an på hvilken frukt det er. Wow! Og nå, godtefabrikken! Wow! Dette er blandebassenget. For en rytme! Hei, det var noen fine former. Jeg elsker dem! Hei, jeg heter Angie. I dette området kan du drikke smoothie, milkshake. Har dere banan med melon og appelsin? Selvfølgelig. Kan du forestille deg det? Kan du lage det? Skål for Tutti Frutti Havn! Visste! Det er kjempegodt! Dette er definitivt den beste ferien i mitt liv! Endelig fant jeg deg! Visste du allerede om Tutti Frutti Havn? Yep. Vi vet om alle verdens steder, og takket være spionkikkerten passer vi på å ta vare på dem. Så er det andre kule steder som dette? Selvfølgelig, og hver en har sin egen type magic tear. Kan du ta med oss dit? Det er bedre at dere oppdager dem litt etter litt. Uansett, må du først vise meg hvordan du lager kringle med hendene.
Jelly-nivå. Perfekt. Juicy-lighet, ok. Velkommen til innhøstningsfesten! Oi, for en fest! Angie begynner med å lese et dikt på vegne av alle tutti-frutties. Ferskner gror, grapefrukt blomstrer, eple og bringebære. Vi må høste, så vi har en smoothie å drikke. Bra, Angie! Jeg har jobbet med dikt i en uke. Magic Tears Jelly! Velkommen til babyene fra Dalen, som valgte dette fantastiske veggmaleriet til Tutti Frutti Hum. Vi malte med most frukt. Det er derfor den er så fargerik. Gi en applaus til babyene fra Dalen! Hipp, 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 hip, fantasy! Og nå, i år, er fantasyene i sitt ess! På tide å starte denne festen! Mango and peach, a rainbow full of fruits, a flavorful kiss. Oh, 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 I can't stop. I dance all day long to the harvest song. I can't stop dancing, my feet are going crazy. My little waist can't stop spinning. I can't stop dancing, my feet are going crazy. My little waist can't stop spinning. Bli med og dans, Steven! Woohoo! Å nei! På grunn av vær! Må vi stoppe festen, og gjør vi igjen neste uke! Ja, enda en natt uten overraskelser. I can't stop dancing. My feet are going crazy. Oi, for en fin måte å starte dagen på. Vi ses, baby! Virker som om de koste seg i går. Vasking ferdig. Vent, passer ingen på frukten i dag? Vi må bare danse! Konserten ble avlyst på grunn av stormen. Ja, og siden da har vi ikke greid å få sangen ut av hodet. Men hvem skal høste inn frukten? Vi må finne en løsning. En uke senere. Hvor skal fantasyene være? Konserten er i kveld. Vi må finne en måte å få sangen ut av hodene deres på. Åh, hva hvis jeg kommer på enda en mer fengende låt? Pi, finn gitaren. Jeg tror jeg har en idé. Det er akkurat som Pia sa. Ingen har høstet noe frukt denne uken. Det er forbannelsen av den fengende sangen. Den store stormen stoppet vår vakre sang. Stakkars babyer som nå må danse natten lang. Prøver du å si at de ikke får den fengende sangen ut av hodet? Før de hører hele sangen? Jeg er redd der så. Så, hva gjør vi nå? I natt skal vi synge igjen, og denne gangen synger vi helt til slutten. Ja, og da kan du høste frukten igjen. Hipp, hipp, fancy! Og i kveld, som sist, la oss danse! Dans med oss, baby! Ja! Kan ikke fortsette! Dere er ferdig med å danse til den fengende sangen. Ja, vi klarte det. Det har vært en fantastisk kveld. Ha det, Pia. Vi ses. Rock'n'roll. Får dere ikke den sangen ut av hodet nå? Nei, vi tuller bare. Jeg besvimte nesten. Please cry, please cry, tears. Everybody love and stop the war.
søt. Det lukter så godt. Vannet i sjøen er perfekt til å lage parfyme av. Tar det lang tid? Neida, jeg bare tar litt vann i krukken min, og det er det. Ikke denne. Ikke denne. Vi blir aldri ferdige. Krukken min! Det hjelper deg å få den tilbake. Det vil ta en evighet. Å pugge i solen er gøy. Solen fortsetter å skinne. Skriv. Wow, hva er det? Ser du det? Vi har noe å gjøre nå. Nei, den forsvinner. Heldigvis har jeg løsningen. Ja, som jeg trodde. Den er i midten av sjøen. Foxy, tegn en båt og bruk kreftene dine. Ja! Jaha! Nå kan vi hente krukken. Wow, god idé! Mel, du smiler ikke. Synes du ikke det er en god idé? Altså... Nei, hun synes ikke det er en god idé. Flasken er for langt unna, og båten ser ikke trygg ut. Hun har rett. Ja, sant. Vet du hvordan man overvinner frykt? Gå hent krukken. Da ser du at ingenting skummelt skjer. Men jeg kan ikke svømme. Slapp av. Du må ikke svømme. Bare ro. Hvorfor må jeg være her? Jeg synker! Krukken! Jeg kan dra tilbake nå. Hvor er den andre åren? Bare en? Hallo? Hjelp! Jeg er fanget! Vel, jopebas! Hun er for langt unna. Jeg kan ikke lese tankene. Slapp av, dere. Hun sier bare at hun fant krukken, eller? Men jeg tror ikke det er alt. La oss se. Hvorfor gjorde hun usikkelig? Er det fordi jeg bare tegnet én åre? Nei! Mel kommer ikke tilbake. Hun må bo i sjøen for alltid. Og det er bare min feil. Tenk, Ella, tenk. Jeg har ikke en idé. Foxy, tegn et tau. Hæ? Ups! Jeg vet! En stor fiskestang! Er du sikker? Ja! Wow. Kjempebra! Nei, ikke tenk på det engang! Tenk, Ella, tenk! Har det! Jeg har en ny idé! Vi tømmer sjøen! Jeg føler meg dårlig. Magen min... Fortsett! Vi er nesten ferdig. Bare et par tusen millioner liter med vann igjen. Det går ikke. Ok, tenk. Idé! Nei, det funker ikke. Hva med? Hæ? Nei. Jeg kommer ikke på noe. Unnskyld, Mel. Jeg er lei for at jeg var så da. Magic Tears Jelly! Hva? Ha det! Vi kan lage en sti! Kom igjen, baby! Bruk frukten til å gå til land! Hæ? Han forventer ikke at jeg bruker frukten til å gå til land, eller? Du klarer det! Ja! Takk for redningsaksjonen. Ella, jeg tror kanskje jeg ikke er redd lenger. Forresten, lady, se hva jeg tok med til deg. En perfekt frukt til å lage parfyme. Skål! La meg se. Å ja! Får jeg